I had a way then, losing it all on my own. I had a heart. Hallo alle sammen, Mikael her igjen med commentary. Nei, commentary. Det er jo livespilling lørdag, vet du. Det er det, ja. Men boost. Det er ikke sånn boosting, men det er sånn... Hva heter det? Sånn hunting på boost. Så... Det er bare sagt, så ingen tror jeg booster. Og ikke noe høy level på... Eller jeg har vært i en hackerlobby uten vilje. Altså at det er joinet plutselig i en hackerlobby. Det ville jeg egentlig ikke gjøre. Men da ble det sånn da. Nei, men gamle køtte, gamle bruker. 5-2. Da kan vi bare finne en... Skal vi ta en team deathmatch da. Skal vi se, ja. Det var 17. mai nettopp. Ja, det var koselig det, ja. Oi, den begynner å bli litt... Det er USB-en til... Capture Card, men det er ikke helt fin, så det kan være at det blir sånn... Sånne små skurringer i gameplay. For sats var ikke ødelegg hele greia. Hurra. Jeg tør egentlig ikke å fikse på noe på den ordet. Dere får leve med det. Men i uka som kommer nå, så har jeg eksamen i norsk. Så på onsdagen så har jeg bokmål norsk. Og torsdagen så har jeg ny norsk eksamen. Så... Og så har jeg ferien, vet ikke hva som skjer. Men... Hva faen det er den banen her, ja. Og så uka etter der, når det er mandag da, altså det er to uker til nå, så kjøper jeg, bestiller jeg i hvert fall HDP hver. Så jeg tror jeg får den på enten onda, får den enten på onsdag eller torsdag. Jeg skal lade Marksman, vet du. Scavenger. Langs jeg har spilt M2 nå. Hvorfor vet jeg suppressor på en greier? Prøv å sound around den. Der igjen. Shit, åh faen. P90 er så deilig på å spille her. Nei, så nå iføn meg. Typisk da, vet du. Helvetes unge. Jeg vet ikke hva killstreakene mine en gang. Åh! Hvordan er det? Headshot. Så ble jeg hardskoppet sikkert, ja. Var det bra, R6-2? Ja, bra. Det var første matchen i dag, på M2. Jeg gidder ikke å varme opp noe gære på spiller. Faen, jeg er på lag med tegn. Yes, ninja, dude! Det er at med scavenger at du hører at... For eksempel hvis jeg går forbi en dude og han prøver å savne det, så tar jeg opp en sånn scavbag. Så hører han det. Faen, drepp meg her. Altså, drepp meg da. Herregud. Nei, faen. Åh. Noob. Fått å drepe noen folk her nå. Nå er jeg død så mange.
Hva er rapid fire? Der flyr den ikke så fort, da. What the fuck, ah? What? Oi. Jeg håper jeg rekorder med rett mikrofon. Sier du noe, så blir jeg sur. Noob. You tried to noob to me? Nei, men faen. Oi, sorry. P90 Akimbo. Finns det det? Visste ikke. Så gikk forbi rommet mitt. Get drop shot. Oh! Teammate. Come on. Sorry for det. Det var musikk bakgrunn. Broren min kom ikke. Så jeg kunne ikke. For han snakket litt med meg også. Det funket ikke med bare intervention. Men jeg legger på litt. Jeg la på litt musikk der, så. Så ble jeg given kill da. Det ble veldig dårlig på slutten her. Men jeg gjorde det meste jeg kunne få lage. Vi tappte noe gærlig da, vet du. Ja, men husk å like og like videoen her. Hvis du ikke liker den, please skriv en kommentar hva du ikke liker. Så ble jeg veldig glad, egentlig. Like Facebooken min da. Da ble jeg glad. Da ble jeg glad. Bli med, ja. Ja, men det var alt. Mikael er med livespilling lørdag.